Georg klarer ikke å gjette hva som er inne i Peppas eske. Pappa Gris tørker av et bilde. Pappa, dette er min hemmelige eske. Mamma har laget den til meg. Den er veldig fin, Peppa. Hva er inni? Det er en hemmelighet. Georg prøvde å gjette, men han greide det ikke. Kan jeg få prøve? Ja. Har du puttet brillene mine oppi? Nei. Du har jo brillene på hodet. Der er de, ja. Tulle, pappa. Du må gjette ordentlig nå. Ja vel. Har du puttet mammas sko oppi esken? Niks. Og alle gjettingene er brukt opp. Peppa liker hemmeligheter. Mamma, ingen vet hva som er oppe i esken min. Å, hva er det Georg har? Jeg laget en eske til Georg også, og han har fylt den med hemmelige ting. Og bare Georg vet hva som er oppi. Åh. Peppa skulle gjerne visst hva som er oppi esken til Georg. Det er så klart lekedinosauren til Georg. Nei! Lekedinosauren til Georg er ikke oppi esken. Det er alt for vanskelig. Jeg gjetter det aldri. Peppa synes ikke det er så morsomt med hemmeligheter lenger. Kanskje du skulle vise Georg en ting fra din eske, så kunne han vise deg en fra sin eske. Ok, men vi må gjøre det samtidig. Det var en god idé. Når jeg kommer til tre, må hver av dere vise hva som er i esken. Klare? Ja. En, to, tre. Georg har en tromme, og Peppa har en trompet. Så fint! Ja, det høres veldig fint ut. Forsiktig, der er det en stor søledam. Peppa og Georg elsker å hoppe i søledammer. Kan vi få hoppe i søledammen? Vær så snill. Nei, dere må ikke bli skittne nå. Og? Pass dere nå, unger. Vær nå forsiktig, pappa Gris. Jeg vet hva jeg gjør. Vær forsiktig. Bare litt lenger ut, pappa. Pappa Gris, du er alt for tung for den greinen. Tullprat. Jeg vet akkurat hvor tung jeg er. Sonja! Hurra! Pappa Gris har reddet dragen. Å nei, alle er dekket av søle. Det er bare søle. Heldigvis slo ikke pappa Gris seg, og dragen henger ikke fast lenger. Hurra! Mamma, nå som alle er skitne likevel, kan vi få hoppe i søla? Dere kan vel det? Dere kan jo ikke bli noe skittnere. Og det blir nok pappa som kommer til å vaske dere. Åh. Peppa og Georg elsker å hoppe i søledammer. Mamma og pappa elsker å hoppe i søledammer. Alle elsker å hoppe i søledammer. Å hoppe i søledammer er like morsomt som å fly med drake. Dette ser ut til å være en fin plass å spise på. Det er deilig å være ute. Vi burde løpe litt rundt, så vi får trent oss litt. Jeg vil spise og så sove litt. Jeg vil i hvert fall ikke løpe rundt. Kanskje pappa burde løpe litt. Magen hans er veldig stor. Magen min er ikke stor. Men senere skal jeg løpe litt. Selv om ingen andre vil. La oss spise. God idé, mamma Gris. Jeg er ordentlig sulten. Jeg ble så søvnig. Jeg trodde du skulle løpe litt rundt, pappa Gris. Etterpå. Se her.
der er det en liten andedam. Mamma, kan vi gi henne med mat? Ja, dere kan gi dem resten av brødet vårt. Peppa og Georg liker å gi endene mat. Mamma, jeg tror du vil ha litt mer. Det der var den siste brødbiten. De har sikkert fått nok. Og det var leit, fruen. Men vi har ikke mer brød. Endene vil ha mer mat. Ja, sånn gikk det med pappa gris og treningen hans. Hva? Er dere der igjen? Peppa sa jo det. Det er ikke mer brød.